as long as you love me. As long as you love me. As long as you love me. We're under pressure. 7 billion people in the world trying to fit in. Keep it together. Smile on your face even though your heart is frowning. But hey now, you're no good. We both know it. Ok, hvem skal opp i bakken nå? Jeg vet. Ole Doledoff, King Kladekopp, Kofflehane, Birkebane, Ole Doledoff. Haha, kom ikke selv. Men, har blitt lam. Hei, Kristin. En gave som vi skal gifte oss. Så du ikke blir så ensomt når jeg er Norsjøen. Åh, oh, det er søv. Nei, Kristin. Det er deg, bysje. Det er med fattig gang jeg kunne se det var bysje. Kristin! Er du sikker på at du lifter med Simon Dahl og ikke meg? Jeg håper den er litt bra. Men du er min beste venn. Jeg elsker deg. Hallå Kristin! Ta meg nå! Nei, ikke ta med meg her. Jo, kom her! Kristin, jeg sier Sten! Du snakker ikke sånn om Kristin! Jo, jeg gjorde det! Nei, jeg gjør det ikke! Ja, faen, det gidder jeg ikke! Men Kristin, drikk! Nei, Kristin! Eline, kom her! Nei! Ellen, tenk på ungene våre, det er meg du skal gifte deg med! Det var i gamle dager, det vet du! Far, er vi gifte med meg? Nei, Kristin, du får ikke gifte med han tullingen der som ikke klarer å holde på sine koner. Du skal gifte deg med Simon Darre. Da erklærer jeg dere for ekte ektefolk. Walk hand in hand with me through all eternity. Stakker du med min? Når jeg er Norsjøen. Oh my god, en gris! Nei!